Kevin, dette her er bare det beste jeg har sett noen gang. Jeg har truffet mange i mitt liv, innen psykiatri, coaching, alt mulig. Vet du hva? Dette er jo susen. Du er bare helt, du lever med, du tar alt ned til et nivå så folk skjønner hva du snakker om. De treffer hver eneste en. Og du bare just do it, du gir noe med det. Det er bare magisk. Det var... Du ble ikke skremt når vi kjører så hardt og litt musikk? Nei, du kjørte ikke hardt. Alle kjente seg igjen, og det var kjekt. Ja. Man opplevde at tid bare fløy, og som du selv sa, når tid fyker, så hadde du det kjekt. Ja. Det var kjekt, og det gjorde en kjempeendring for min del. Jeg har kjent deg en stund, men dette her var helt magisk å få lov å være til stede. Takk skal du ha. Jeg anbefaler det til alle. Wow. Absolutt alle. Det gir en enorm styrke. Flott. Lev sterkt, sier bare jeg. Lev sterkt, ja. Herlig. Takk skal du ha. High five. Herlig. Stå på videre. Ja, takk skal du ha, Kevin. Tusen.